ikke ha ferdig alt rumpa. Ja, si det til klokka, forstår du? Hold ute, vi må inn der. Så må ikke du passe deg igjen. Jo, du bærer dette med! Jeg skal ikke ha det! Heldig igjen, bærer dette med! Er det Atlas vi kjører spølt? Ja, Kalla dit. Jo. Ja, du kan. Kan jag? Han vet. Ska vi färra? Ska vi färra dig? Ja. Ja, kan vi färra. Hosa, hvem slukker lyset? Nå. Vi nå, vi der ikke den, vi der den da. Nå. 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 Nå, ikke den. Ja, nu, nu! Vi der den! Ja, det der! Ja! Tid! Så du det her? Ja! Kom her, jeg så okse! Hva? Det var ikke? Det var okse! Åh, menneskelig jord! Åh, det var okse! Jeg var ikke det, sånn at jeg kom inn. Jeg skal ha til bort. Ja, det er det nå! Ja! Ja! Kom, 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 kom! Ja! Helga det største, kom! Her er han ikke! Vakta meg! Åh, sjokk! Her er han ikke! Ikke sånn at det er tatt oss! Åh, au! Tid! Hva er marsjen? Ja... Tid, kom og ligge en kamera for å lete marsjen. Ja, ja, jeg har lyst til den. Hvor er du alt den? Kjøl, kjøl! Jeg må inn! Hente deg, ja. Kom, telt deg! Jeg har gjort denne kameraen i akkurat. Emil, nå var marsjen. Ja, kom, vi får lete marsjen. Kanske kan ner här, Jubre? Ja. Ska vi göra? Kom, kan du? Du, kom vi till man är här, Jubre? Ja. Ner. Ja. Kan jag fyra? Ja.
Kom bara, kom bara ut ur kameran. Jag törs inte. Okej. Vi får ju komma. Sen! Vad ska du? Hej dit! Får ju till och med efter. Vi har ju också ordentligt att hona dig. På sig, spänk ner. Vad säger du? Jag ska skicka för jag vänder. Utan dig. Okej. Vi får inte här i brattor! Kanske så för det? Handtar! Okej.